Jeg skal ikke være lang, jeg skal prøve å tale sakte. Jeg bringer en hilsen fra Norge. Men jeg har også et bud. Jeg fem og halv fems. Jeg har bekjente, for mine kamerater døde, som sier de glad. De gamle, så ikke de skal oppleve hva dette kommer til å bli. Jeg sier det en fullstendig feil oppfatning. Du skulle ønsket at du var 20 år, eller 30 år, så du kunne være med i denne kampen. Vi hadde en biskop i Norge, han heldigvis død nu. Han sa, vi nordmenn må huske på at vi har ikke mer rett til dette landet enn de som kommer hit. De har samme rett til Norge som oss, og til å bruke våre ting. Og de har mer å kunne gi oss enn vi kan gi dem. Han måtte være senil. Tror en vassen norsk biskop at han har tro og kraft som kan oppveie hva en imam dirigerer i en moské hvor 5000 går med rumpen i været og drømmer om Mekka og Medina. Det slik forræderi kommer frem selv blant folk som har utdannelse som biskop. Jeg må nevne at Oslo hadde for 30 år siden 400.000 innbyggere. Det nå 650.000, og de venter 100.000 til i en by som ikke på noen måte kan løse sine trafikkproblemer. Nå taler man om å rive villabebyggelser hvor barn, familier har bodd, for man må erstatte det med blokker på 7, 8, 10 etasjer. Fordi man i alt vil komme til om få år og ha 300.000 fra fremmede land. Norge hadde 4,2 millioner innbyggere for 30 år siden. Det nå 5,2 millioner, og de venter, sier de, 1 million til i løpet av 20-30 år. Det et forræderi som en gang forhåpentlig kan straffes med juridiske dommer. Hvem det så som skaffer penger til disse millioner av flyktninger som våre aviser og TV oppgir fattige flyktninger? Når de betaler 2000, 5000, 10.000 dollars og kan reise gjennom 5-6 land over 2 og 3 kontinenter, da kan umulig fattige folk ha penger nok. Saudi-Arabia står som bidragsyder, det sagt, også til moskéer i Norge. Det Saudi-Arabia som låner penger til disse, for å spre den muslimske verden med deres trosretning utover det rike Europa. Det pengekrevere som efterpå reiser rundt og henter inn av de penger de får fra våre samfunn? Og hva for land har vi fått? Vi begynt å ta det som en selvfølge. Men hvorfor da vi kom selv til et sommermøte i Danmark, måtte vi ut med armene og bli skannet? Hvis du reiser bare fra København og til Holland eller Belgia, så må du også ut med armene, kanskje av med skoene, av med beltet, opp med kofferten, fordi den muslimske verdens rikdom har kommet til Europa. La dette være min hilsen til dette mørket. Jeg har vært med i den danske foreningsmøter. Jeg talte der 7. september for 31 år siden ved Gentofte bibliotek. Men vår bibliotekar, sjefen, ikke ville ha den danske forening inn i sitt bibliotek
fordi det var oppgitt at det måtte være politivakt til stede. Det ble i stedet på utsiden 150 den gang fra besetterne, som i dag er nærmest borte. De demonstrerte, de var truende. Det linet opp 7 politifolk med 7 schæferhunder, som de efter hvert slapp løs på besetterne, og en par måtte på sykehuset. Det kom 20 politibetjente med køller og skjold, og laget en ring rundt oss og Ole Hasselbalt blant annet, og jeg sto på en gardintrapp og talte bak køller og skjold. Men i dag er det verre. I dag venter man bomber og eksplosiver og det hele. Jeg kan også det emnet. Jeg var under krigen 4 år i det undergrunnsarbeidet som ble drevet. Jeg satt blant annet over et lite rom over kinoen i min hjemby Larvik på Skagerrakkysten og avlyttet Gestapo-telefonen. Jeg svømte ut med sprengstoff i Larviksfjorden for å sprenge. Jeg var instruktør for 400 mann. Men Arbeiderpartiets ungdomsleder uttalte for 10 år siden om meg og kollegaer i et brev til 6500 medlemmer at Jan Høk og vi andre var helvetes nazisvin og forbannede Hitlerjævlig. Han er nu sparket ut fordi han begynte å klø for meget på ungpiken i partiet. Men det norske Arbeiderpartiet har i dag riktig nok en norsk formann. Men første viseformann er en 30-årig pakistansk kvinne. Og Arbeiderpartiets ungdomsorganisasjon har en formann som heter Maini Husseini og er fra Jemen. Så 2/3 av toppledelsen hører til den muslimske verden. Vi har et arbeid å gjøre. Vi må håpe ungdommen kommer mer. Jeg takker for all innsats dere har gjort i Danmark, og jeg håper vi ses igjen. Takk.